Hei, jeg heter Dagfinn og jobber på Pond Equipment. Jeg skal ta dere en rask tur gjennom vårt nye anlegg her på Rudshøgda. Følg med! Her har vi det flotte inngangspartiet. Som dere ser av... Kjør på! Kommer inn i gangen. Her er det heis opp til andre etasje, flere kontorer. Kommer inn i utstillingshallen. Her har vi plass til store maskiner. Brukte maskiner. Vi har disk for delesalg og for service. Følg på. Her inne sitter plasssjefen Gunnar Grimsrud. Og så kommer vi inn i hovedverkstedet. Her ser du litt om de fine formene vi har på veggen. Som dere ser er det stor plass. Det er åpningsdag i dag, så vi har rigget klart og vil være her hele kvelden. Heng på! Her går vi inn til komponentverkstedet vårt. Og inn i den flotte vaskehallen, som dere ser litt til. Går vi ut denne døra, så kommer vi ut på plassen. Som dere ser, så er det lagt belegningsstein. Og så kan vi gå bort til maskinen for å se hva som... Et utvalg av hva som vi har på lager her på Rudshøgda. Se bortover her. Se det flotte skuet. Finere portal får du ikke. Kommer du fort til deg? Heng på! Kan vi også se bygget fra denne siden med inngangen til alle verkstedportene. Mange maskiner som står og venter på deg. Siden det er åpningsdag i dag, så har vi også en del nye maskiner som står utstilt. Vi har besøk av noen av våre veldig gode leverandører. Så vil jeg bare vise dere litt hvordan det ser ut på den flotte fasaden. Her skal vi selge mye maskiner. Bli med inn på bruktsenteret her. Grillen er varm, og vil være varm utover hele dagen. Kunder har allerede begynt å komme. Her treffer vi på bruktsjefen selv, Thomas Brose. God dag! God dag! Så sitter det
selgere som venter på å få besøk av dere. Alt er klart. Kom da. Er det plass til å sette seg ned og tenke litt mellom slaga? Så har vi møterom. Og så er vi rett og slett tilbake til utstillingssalen vår. Hva venter du på? Velkommen!